Ja. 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 Fadriga. Ingen har tänkt på. Kovriden i bilden bör. Där du skjutade nästan död. Ja. Snart. Snart. Ja. Snart. Snart. Ja, dricker den en dödre på bandöldre. Vi ligger det gott i. Du må bare vende og se. Ja. Snart. Snart. Ok. Det er en del da. Det må du vende da. Snart. Snart. Ja. Snart. Ja. Snart. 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 Åh, ok. Ja, men det er lov å lære. Begynner nå, jeg tar av bare. Snakker i borgen min. Kip, karriere. Hehe, det var nok ikke lenge. Vent og det. Snart. Ja. Snart. Det trener det rart. Dem du begynner da. Snart. Snart. Og var det ideen at dine kommer av bilen bør. Bildet der så sjukket av det når den dør tredje. Boom!